Ahora cilindro fijo. Og så blir det dagens første avkjørsel da, i sanda, den står godt. Det er en sturing, nesten, ikke bare nesten, det er en sturing. Som skal gå riktig fort, men han tar absolutt ikke starten. Det er vel 10 minutter 10. Da styrer Kålesen. Her blir det tett! Så blir det styring! Det ble det ikke! Og en nesten streik! Bruker bowlingstraken! Ja, når jeg skulle stå som konfirmant, hadde jeg nok ønsket meg en bilkrossbil, ja. Men det var lenge før bilkrossen var påtenkt, og så blir det en nesten snurring her. Og siden... Ja, der er kontrollen på 15! Og det var vel Roy, er det Roy Beck oppe på tredje nå da? Roy Beck! Utsom! Å, nummer 10! Å, her er det tett! Oi, opp i jordhavn! Og det er en kjempestart, det er Per Kristian Rustad. Kommer han først inn i svingen, da bobler det handler om en sånn her. Og så på tredje, så snurrer! Snurrer, ja, var det redding da? Der er vi i gang, og det ser ut som det er sånn som 53, hva er det på vinnersporet? Her er det på! Og her blir det hopp og slett, og det skal være stå off-road. 45 Jan Lillegren under Fagbrunn, 55 Bjørn Ivar Haug gjennomfor Riksaker, 54 Bjørn Magne Joda, NMK, Rettland og Rettland. Her kjenner vi Rettland, ja. Opp i jordvollen. Bernsen er en god medhjelp her oppe nå. Preben Lommendal leder foran Marika Bradal Rønningen. Så har vi Ola Marie-Josef. Nå går folkemannen her om. Da blir det Sigfridstavel. Nei, vi hopper sandwich. Sandwich med ost og skinke. Her om Fredrik Tålesen, NMK Hamar, som har vært inne i alternativsporet. Der er vi i gang igjen! Og der er så fin snurring! 300 meter! Fagrum hitseier! 79 Terje Sønsbergen, Fagrum hitseier! 93 igjen, Ester! Og 78 Ester Lindrud, NMK Hamar med en fjerdeplass på Ester! Poeng! Jommet oppdagen under Kvarbrøm, og viser Kjedi Finstad under Kvarbrøm. Og Finstad, oppstandet, han er da ute til vattrepokallen. Og opp på andreplass og med... Her er Thomas Levi da på en tredjeplass. Øystein Olsen, han har... Ja, da er det! En som er en bil her, en av et par lovende. I dag, vi får ta med til hvert her. Og spør der, Vassen er på innerspor i hvert fall, og går i tett! Thank you.
Er det ni oppe, og det er Domingo så på tredje plass. Vi oppe på tredje plass. Det så blei! Stang så blei det! Jeg tror det var en sånn dobbelt kiso, jeg gitt. Ja. Og her er vi i gang, og det her er en doble som drar over. Start nummer 20, ja, det er ikke brått Simon Korsbå. Og så blir det! Og start nummer 20! Var ikke det jeg sa? At det stikk i første omgang. I andre omgang, det er som jeg omtiller for Christian Lien. Skal vi se hvem som er rask ut der da? Folk som er... Ja, kjæft, du er i rett i Kristian. Og går i jordvallen, vi klarer selv. Og Bønnerud tar starten. Foran nummer var det 410. Den på Hamar, to andre sanser fra før, og Tåse går rett i avtalen for å prate! Vi har to rydde. Det er i gang igjen. Nummer. Og det er Tåse. Alle sammen oppleggen her er første andre lass. Så er vi i gang. Det er start nummer 30. Den er det første lassen. Her får spennende alternativ-torkjøringene her. Her kommer det første. Ja, det er god fart. Og her kommer det første. Der går Tor Arne Sjernbo, for det snart 12 poeng, og Morten Alvestad 31 har 8 poeng. Men da er det her! Og så blir det rulling igjen! Ja, vi skal ha kommet. Og der var det stedet her. Arnestad der! Kappen! Og der gikk. Og det var Jotta Sandvik Stensberg. Og så snurrer! Nørby! Men klarer du det? I jordbanen nå fra den første lenger. Ja, var det fint. Og det er Espen Isaksjøtte opp, så ja, ja, ja! Synkro, Trinning, Dahl. Og det ble rødt, flakk. Ståler i Svegrenter, har muligheter nå, han nærmer seg. Og så blir det Eriksen. Det er bare nære å gjøre. Gjerde. Lillegren inn i alternativskoret. Der er ikke... Der sier jeg! Og rett over og rett i parten med Stålandsvikten. Og en fullt ny rulling!
Och det var Tommy Eng. Låt oss in i riktig nå. Där var det ett par hundre igen. Och den är dess. Det er det dramatikkelse hvis vi står her i topp! Nå er det godkjent! Og Benegård taler starten! Da setter man, og nå roler man av meg. Samme her for å råde midt opp i jorda den. Isakjente klopper. Men det er Benegård som har kommandoen. Foran Jørgen Pettersen, en varmrum. Vi skal ha da skilt seg ut Norge. Motorsport med seier i juniorklassen.
og billett til landsfinalen. Gratulerer han foran en hardt kjempende Sterling. Og Borsheim starter med Kjetil Finstad! Og Kjetil Solberg! Ha, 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 ha! Dette blir finale. Radio, så blir det snurring! Alexander
nummer 30. Alternativ-forkjøringene her. Her kommer det første. Ja, det er god fart. Og her kommer det første. Skal vi en fristoppsending? Der går Tor Arne Sørenbo av Førestad 12 poeng og Borten Olvestad 31 har 8 poeng. Men da er det her. Og så er det sværeføringen. Og så blir det rulling igjen! Ja, vi skal ha gått. Og der har vi startet. Arne Starker! Fett ball på veien! Og det var Jotasson til Stensberg. Og så snurrer! Bare du! Men klarer du det? Vi gjorde det nå fra den første lenger. Ja, var det fett! Espen Isaksjøtte opp, ja, ja, ja! Synkro, trinning, galt! Og det ble rødt, flakk! Ståler i styrkjøtter, har mulighetene, han nærmer seg, og så blir det Eriksen! Det var nære øynet! Gjerde! Lille linje og tannet til skoret! Gjerde! Dette blir finale!
Norge! Så blir det snurring! Den står godt. Det er snurring nesten. Det er deg, ikke bare nesten. Det er en snurring. Du skal gå riktig mot, men han går opp til starten. Det er vel 10-10. Da snurrer Tollesen. Da snurrer Tollesen. Hva blir det? Så blir det styrring! Det ble det ikke! Og det er nesten streit. Trykker på lykkeslokken. Ja, når jeg skulle stå som konfirmant. Ja, det måtte jeg ønske meg en bilkrossbil, ja. Men det var lenge før bilkrossen var påtenkt. Og så blir det en nesten snurring her. Og siden... Ja, der er god måte på femte. Og det var vel Roy, er det Roy Beck oppe på tredje nå da? Roy Beck. Knutson! Nummer 10! Her er det tett! Nei, opp i jordhaven! Og det er en kjempestart, det er Per Kristian Rustad. Kommer han først inn i svingen, der boblene det handler om. Det er en sånn på tredje, så snurrer. Snurrer, ja, var det redding da? Der er vi i gang, og det ser ut som det er sånn som 53, vært på vinnerskolen. Her er det på, og her blir det hopp og slett, og litt av hvert stå off-road. 45 Jan Lillegren under Farbrun. 55 Bjørn Ivar Haug, NMK Ringsaker. 54 Bjørn Magne Jodal, NMK Reddal og Lillegren. Her setter vi det rett og slett opp i jordvallen. Thank you.
Og Bøhme går, taler starten! Da setter vi opp, og nå roer vi med meg. Samme her på Råde Biskop i Jordaven. Vi skal sette klopper. Men da Bøhme går, og har kommando. Foran Jørgen Pettersen, en varmrum. Vi skal ha da skilt seg ut Norge. Jeg tror det var en sånn dobbelt G, så jeg gitt. Ja.
Og her er vi i gang, det er en boble som drar over. Start nummer 20 her, det er ikke bra, Simon Korsbo. Og så blir det fyrt! Og start nummer 20! Var ikke det jeg sa? Altså, det gikk i første omgang. I andre omgang, og det er som jeg omtiller for Christian Lien. Føringen her. Skal vi se hvem som er rask ut der da? Folk som er... Ja, ja! Kjær Sturing etter Kristianstad! Og går i jordvann der! Vi klarer selv! Og Bønnegaard tar starten! Foran nummer var det 410. Og Kristianstad er 410.